Hallo, folks, når vi er her, og nå er jeg veldig glad egentlig, siden jeg har flyttet til pappa. Skal ikke snakke så mye om det, men i hvert fall, og der var det 0,60 i upload. Men jeg kunne faktisk livestreame, sånn at det går an å se på den, og det er ikke den beste kvaliteten, men det blir i hvert fall mye bedre, og så jeg håper dere kommer innom. Jeg streamer klokka 16, så vær der! Og gjerne lag streamen, for det... sorry hvis jeg snakker sånn, for da hører dere liksom ikke så mye på mikken min, men... Ja, gjerne kom innom i hvert fall. Så... Ja, da snakkes vi på streamen.